igjen, og velkommen til Mamma Squash. Jeg har enda en pakke å vise dere i dag. Denne kom i posten i dag, selv om jeg egentlig har noen andre pakker som venter, så har jeg lyst til å åpne denne, for jeg har ventet så lenge. Det nemlig en sånn pre-order squashy oppi her, som jeg bestilte sikkert sånn i, vet ikke jeg, oktober eller noe sånt, men så har de ventet med å sende ut pakken til denne squashen kom på lager. Så nå er jeg så spent at jeg har ikke lyst til å vente lenger. Denne pakken er fra Modes for You. Og Modes for You har veldig god kundeservice, synes jeg. De er veldig flinke. De er raske å svare på mail hvis jeg lurer på noe. Og de er veldig vennlige. Så det er helt super. Jeg liker at du får klippe igjen, så jeg må bare klippe litt forsiktig her. Skal vi se. Pakken er som vanlig puttet i en pose, og der er det fortsatt juleposen. Skal vi se her. Åpne den litt forsiktig. Kan jeg ikke bare åpne her. Kan jeg bare se oppi først. Kan se. Oi, her var det tape også. Her er en first peek. Så legger jeg den ned på siden her, og så begynner jeg å trekke ut. Det første jeg trekker ut er en Café D'Anne squishy. Og dette er den som har rosa ball chain. Det betyr at den er gammel, holdt jeg på å si. Det er jo en av de første. Hvis det ikke, det kan godt være den ikke er reprodusert i det hele tatt. Det er jeg ikke helt sikker på. Men det er i alle fall kom to nye formuler etterpå. Først den med gull, ball chain og klister. Og så etter der igjen så har det jo kommet den med gull, ball chain og den der lille acrylic taggen. Men dette er altså den som er rosa, så de her er ikke sånn veldig slow rising. En veldig myk og squishy, men ikke noe spesielt slow rising. Men veldig, veldig fin. Den neste jeg skal dra opp er en Café D'Anne banan, som er sjokoladedyppet med strø på. Og dette er også den med rosa ball chain, så dette er en eldre modell, så den er ikke like squishy som de nye. Den er veldig myk, men ikke slow rising. Men jeg synes de er veldig fine. Sånn. Den neste jeg tar opp er enda en Café D'Anne ball chain. Med rosa ball chain, mener jeg. Og det er en is. Denne gangen er det en sjokolade- og jordbær-is med litt strø på. Den er også veldig myk og squishy, men ikke slow rising. Men superfin og supersød. Det er veldig kult. De ser så realistisk ut. Og de er fine. Og så synes jo jeg det er kjekt når squishier ikke er for store. Snakke om store squishier. Denne er ganske store. Dette er en Chow Chow fra Deco May Shop. Veldig søt. Men igjen har jo det problemet så runde store squishier her, at posen blir jo helt smadret. Men veldig, veldig fin pose. Skal prøve å åpne den opp. Så kan vi se litt nærmere på posen før vi ser på squishien, for det ser ut som den har veldig fine detaljer. Dette er baksiden av posen. Skal vi se. Så er det bare Chow Chow. Og så står der sånn caution, do not eat og alt det der vanlige, alt det vil si. Og her er fremsiden. Veldig fin pose. Ikke hva den er. Klister lappen ned for noe. Ja, den kan jeg ta av senere. Veldig fin. Og her er squishien. Superfin. Veldig, veldig søt. Det er utrolig at han holdt seg så godt som dette inni posen, helt til å si, når han har blitt sendt. Må lukte på han. Lukter litt sånn karamellaktig. Karamell-sjokoladeaktig.
Oi, han er supermyk. Så nå skal jeg skusje han. Og den er veldig stor. Han er sånn som Pat Pat Cheepin. Super slow rising. Og her, ja, her under er det licensing også. Der står det. Deco May Shop. Veldig, veldig fin. Og slow rising. Veldig fornøyd med den. Supersøt. Ok, så jeg legger den opp på posen. Neste jeg drar opp er en banan. Og da begynner vi å få fullt sett, tror jeg. Vi har gul og rosa og grønn og jordbær og rosa jordbær. Nei. Nei, og ja, det går litt i spinn. Vi har i alle fall mange. Her er chica. Nei, chiki, mener jeg, selvfølgelig. Veldig fin, helt plain, den holder ikke på noen ting. Og her er chiki på bananen. Skal jeg lukte på den? Den lukter banan, den lukter sånn som den som jeg åpnet i går, den som var kamuflasjebananen. Den lukter bananfluortablett. Og den er akkurat like squishy og slow rising. Sånn så de andre. Veldig fin. Den neste jeg drar opp er en Café Dien med rosa ballchain til. Det er et pittelite kakestykke. Men det ser veldig realistisk ut. Med jordbær og strø og sprøyter krem. Nå kjenner vi det squishy. Ja, veldig, veldig mykt og squishy. Men ikke slow rising. Åh, jeg skulle sånn ønske at disse lukta. Tenk om denne hadde lukta sånn gode sjokolade. Det hadde ikke vært feil. Neste jeg drar opp. Og her, vet du, er jo den som jeg måtte vente i 2 måneder på. Og få resten for, på grunn av at jeg hadde bestilt denne. Og denne er litt sånn som alle sånne høytidssquishier alltid på seg. Julesquishiene kommer ikke før akkurat til jul, eller i romjulen, eller i januar. Hva skjer med det? Det samme var det jo med Halloween-squishiene. De kom jo heller ikke før det var Halloween. Så det er litt dumt. Men i alle fall en Hello Kitty Christmas donut. Her er licensingen. Veldig fin. Her er taggen. Superduper fin. Den har jeg sett andre videoer av. Jeg vet at den er squishy. Men jeg har glemt. Og så lurer jeg på om jeg lukter. Vi ser. Jeg tror nesten jeg må åpne den opp for å kjenne om den lukter. Vi ser. Kjenner. Neida. Den lukter ingenting. Den lukter super duper kjemisk. Så da lukker jeg den bare helt fint igjen. Men veldig, veldig fin. Sånn. Det neste jeg drar opp. Dette er en som jeg har bestilt til datteren min. Dette er en av hennes drømmeskosjer. Og dette er den, ikke den som er nå, som har akryltaggen, men den har klisteret, og gullballchain, så det betyr at den er ganske squishy. Og slow rising. Veldig, veldig fin. Og her er, skal vi se, licensingen. Superfin. Rosa, men det er akkurat som en sånn gyllen skorpe på den, på en måte. Veldig, veldig fin. Og jeg ser at posen har et pittelite hål her, så den må vi tape litt. Men veldig fin å skusje i. Jeg vil ikke skusje den for mye, for dette er ikke min. Sånn. Neste oppi her er... Åh, herlighet! Så liten den var! Dette er en makron med kremfull. Åh, den er superliten. Den er enda mindre enn jordbæret. Jeg har hørt andre som har åpnet den og sagt den var liten.
Men jeg visste ikke at han var så liten. Denne er ikke... Han er ganske dens, egentlig. Og hard. Og ikke slow racing. Men supersøt og fine. Denne rosa ball chain. Veldig, veldig fin. Det er mer som en pynt. Neste oppi har vært ganske mye i den posen, ser jeg. Neste oppi, å herlighet, den var i alle fall liten. Den pitte liten. Café Dien, is. Med rosa ball chain. Ikke noe særlig squishy, men veldig søt. Disse her er ikke sånn skikkelig mini-mini. Den neste jeg drar opp, og der er ja, det businesskortet til Moods for You. Veldig søtt kort. Regner med at nå, siden jul snart er over, så får de sikkert noe nye. Skal vi se. Neste jeg drar opp er bananen med jordbær. Dypp og strø på, og denne har gullball chain og klister. Det vil si at denne her er nyere enn denne. Da vil du også se at denne er mye mer squishy enn den, skal vi se. Denne her var jo myk, men den har egentlig en ganske raske pop-up. Denne er veldig slow racing. Så du ser det er ganske stor forskjell på den gamle formulaen og den nye formulaen i forhold til hvordan de har lagt squishiene. Men veldig fin, der er licensingen. Veldig fin, det er mer som en pynte squishy. Og som sagt veldig slow racing. Se. Her er det enda en liten ekstra. En tape, denne tror jeg ikke jeg har fått før. Så det er jo alltid kjekt med litt forskjellige. Og den siste squishien i posen i dag, det er en... Ups, den henger fast inn i posen. Sånn. En Café Dien cheeseburger. Veldig fin. Den også har rosa ball chain, så det betyr at den er ganske gammel. Jeg har en dobbelt cheeseburger fra før av. Men den er... Nok av en nyere type. Den er veldig, veldig squishy. Skal vi se hvordan den er veldig fin. Så er den veldig reelle ser ut som en McDonald's-burger. Skal vi se. Ja, det er litt pop-up, men... Men den er ikke noe slow rising akkurat. Men den er myk og squishy. Og kule. Veldig fin å se på. En av de mest realistiske burgerene jeg har sett i forhold til squishy. Her er taggen. Ok, takk for denne gang. Jeg setter veldig stor pris på hvis dere liker videoen og abonnerer hvis dere ikke abonnerer fra før av. Jeg kommer til å legge ut masse videoer til, og etter hvert så kommer jeg til å ha litt kolleksjoner, ja. Ja, kolleksjoner og så videre. Og så har jeg en hund, sier jeg. ja, og bare spør om ting i kommentarfeltet. Så svarer jeg så godt jeg kan. Ok, ha det bra!